Velkommen til et nytt program i serien Dialogen her på TVL, hvor vi har gjester som har noe interessant å fortelle. Og dagens gjest heter Simon Stisen. Takk for det. Hjertelig velkommen. Yes. Godt å være her. Ja. Når du er ønsket hit, så er det jo fordi at mange vil vite og kjenne til deg gjennom for eksempel Vårt Land, hvor du har stått frem som kristen homofil. Mm. Jeg er ikke bare kristen, men til og med pinsevenn. Ja, viktig det. Ja. Og det synes jeg er interessant å høre om din historie og dine erfaringer og dine tanker. Mm. Fordi dette er jo et tema som den norske kirke har vært opptatt av lenge. Mm. Og hvor frikirkene etter hvert også kjenner at dette beveger seg også hos våre medlemmer, og kanskje særlig blant våre yngre medlemmer. Ja. Men la oss begynne med å fortelle, at du forteller litt om hvor du kommer fra. Du har jo en dialekt som røper at du kommer langt sørfra. Yes, jeg kommer fra beste bibelbelte, Mandal. Ja, ja, stort bedre blir det. Det er vel selve beltespennende. Du befinner deg i området der, ja. Og vokste opp i en søskenflokk på 5 stykk. Så ja. Det var god stemning og liv og røre i heimen. Og en mor som var glad i å lese fra Bibelen og... Ja, barn og vi var syke for oss, og en veldig sånn praktiserende tro i heimen. Da. Mm. Og vi var jo oppvokst i det som heter den frie evangelske forsamling. Det er noe som har gått inn og i pinsbevegelsen. Så jeg har vært i dette segmentet her hele veien på en måte. Ja, det er jo en bevegelse som er enda friere enn pinsevenner, fordi de er jo ikke organisert som noen felles organisasjon. Ja, de var veldig på at de ikke engang skulle ha medlemsliste en gang. Akkurat. Det var bare Jesus som visste hvem som var medlemmer der. Yes, det var viktig for de i en periode der. Akkurat, men da fikk du heller ikke noen penger fra staten da. De gjorde vel en ordning der de begynte med det etter hvert, men jeg tror det er langt inne. Du finner ofte ordninger. Yes, det er jo akkurat det. Ja. Ok, men det betyr at da du vokste opp, så gikk du da i de frie evangeliske forsamlinger. Og så har du jo etter hvert blitt voksen da, som vi ser, og du jobber som lærer nå, i Bærum til og med. Yes. Ja. Er det et ålreit liv? Du, det er veldig fint å jobbe som lærer. Jeg tok jo lærerutdanninger fordi at jeg likte å jobbe med ungdom, og så for meg at når jeg blir gammel og grå i håret, så skulle jeg sette meg på kateter og si det bare øse ut av min livsvisdom til disse ungdommene. Og så trodde jeg at jeg skulle jobbe som pastor i tida før der, eller tjene i Guds rige, eller hvilket begrep man vil bruke da. Og så ble det jo ikke helt sånn når jeg etter hvert jeg skjønte jo at jeg var homofil når jeg var ung. Mm. Men så er det jo sånn at i pinsekarismatiske sammenhenger så har man jo en sterk optimisme på at Gud kan gjøre mirakel, og at jeg tenkte da at Gud kan endre på min legning da. Så når jeg var 15-16 år og strevde med at jeg begynte å skjønne at jeg mest sannsynlig er homofil, og at det var synd, og at det var farlig, og begynte å stille spørsmål med om jeg det hele tatt kunne være kristen dersom jeg var homofil. Mm. Så var det en veldig sånn indre konflikt, og veldig vanskelig. Men og jeg var i den perioden veldig mye redd. Men så hadde jeg en sånn opplevelse da, rett før jeg ble 18 år, der jeg hadde bedt til Gud og sagt at jeg beskrev det som at jeg følte at livet, den kristne moralen, den opplevde som et fengsel da. Jeg ikke følte at jeg fikk det til. Jeg fikk ikke til å være kristen liksom. Og jeg tenkte at Gud, hvis du finnes, så må du møte meg. Og jeg trenger et sånt gudsmøte som gjør at jeg kan legge livet mitt i dine hender og stole på at du tar hånd om det. Hvis ikke jeg opplever det før min 18-årsdag, så får jeg smelle igjen døra og gå ut der og prøve å finne mening i andre ting. Så du ga Gud et ultimatum? Ja, jeg var en av de som gjorde det. Ja. Og her sier det. Ja, men hvilke svar fikk du? Kort sagt, så var det sånn at jeg en måned før jeg ble 18 år, var på besøk hos min bror, som bodde i USA, gikk på bibelskole der i Tulsa, Oklahoma, blodrett bibelbelt i USA, og kommer inn der på en gudstjeneste
sette meg på bagerste rad der og ane fred og ingen fare. Og kom jo der med en bagasje som der hadde kjempevanskelig. Så opplevde jeg da at Gud møtte meg, og at hele den knuden med alle disse problemene jeg hadde, og det at jeg var homofil var en del av den knuden, så opplevde jeg at den løsna. Mm. Og jeg opplevde en glede og fred og en sånn trygghet som jeg tenkte at jeg vet da, nå velger jeg å tro at dette er det, Gud. Nå ser du meg her jeg sitter, og jeg har det ikke godt. Og nå ber jeg om at du skal ta meg i hånda, og så skal du lede meg gjennom dette, for jeg vet ikke hvor veien går videre herifra. Og så sa jeg til Gud at jeg forstår at, eller jeg hadde en tanke om at min overgivelse må være fullkommen til dette her. Og hvis jeg gir meg 100% til Gud, så skal Gud ta meg dit han vil ha meg, altså han skal gjøre meg heterofil. Og jeg sa til Gud at min overgivelse, den innebærer jo at dersom jeg blir fri fra mine homofile følelser, da skal jeg tørre å stille meg opp på et podie, selv om jeg egentlig hater det, å stå foran folk, så skal jeg tørre å stå på et podie og si, jeg har vært homofil, jeg er blitt heterofil, det kan Gud gjøre hvis vi gir oss hen til han. Og så ble det jo etter hvert sånn at jeg forstod at, ja, men hvis Gud ikke endrer på dette her, så må jo jeg tørre å snakke åpent og ærlig om det. Og så endte jo den overgivelsen, den innebar jo til slutt at jeg i veldig ung alder endte opp som pastor i en pinsemenighet. Fordi en tanke hos meg, det var jo at hvis jeg lever 100% forpliktet, all in, så skal jeg liksom nesten få tilbake i at jeg skal bli helbredet, for da vil Gud se at dette er en som virkelig vil. Når jeg hører på deg, så virker det som du lager en type deal da med Gud, ikke sant? Hvis jeg går all in, så skal du da som takk og belønning og han er slags som premie sørge for at jeg får skiftet legning i min rette vei. I ettertid så ser jeg jo at det er en del av det som jeg gjorde. Ja, ja. Det er jo på mange måter veldig menneskelig, siden du hadde så sterkt ønske om å skifte legning. Og samtidig så er vel veldig mange kristne som har erfaring at det er ikke sånn vi kan deale med Gud. Ja, og så er det jo alle disse historiene som kom fra ulike hold om at ja, det finnes mennesker som er blitt frisatt av sin homofile legning, som fora et håp. Ja, de fortellingene finnes, og noen av dem er vel sanne. Men det er jo, jeg tror nok også at det har vist seg ettertid at slett ikke alle sånne fortellinger er fullt så glansete som det de fremstår som. Det tror jeg de aller fleste vil være enige i da. Ja. Men før vi snakker videre om hvordan du har opplevd dette å være kristen homofil, hva er det viktigste i din tro? Jeg har jo på en måte gått noen runder med å sortere det. Hva er faktisk det viktigste? Kjernen i min tro, det er at Gud elsker meg til tross for all min ufullkommenhet. Uansett om du vil mene at jeg er ufullkommen for det om jeg er homofil eller heterofil. Det er faktisk ganske perifert i den store historien. Så jeg vil jo si at det er det som har vært kjernen og blitt enda viktigere for meg med årene. Det å innse at det å være en kristen, det er ikke noe du presterer dette. Men at Gud tar deg imot deg, sånn som du er, i all din ufullkommenhet. Og det har vært det jeg har på en måte hatt som grunn hele tiden. Akkurat. Og da du stilte dette ultimatumet overfor Gud, så satte du på en måte alt i spillet, da. At du mente faktisk alvor du, med at hvis jeg blir 18 år og fortsatt kjenner at jeg er homofil, så lukker jeg den døra som heter troen. Og det var fordi at på det tidspunktet så jeg fikk det ikke det. Det opplevdes som et fengsel. Jeg følte ikke at jeg var god nok. Jeg klarte det ikke. Og jeg hadde det ikke godt. Jeg var jo ensom.
Hadde du masse ting inne som ikke var... Dette høres så vondt ut, men hadde du noen sjelesørger som du kunne gå til og få hjelp og støtte hos? Jeg hadde en god og omsorgsfull mamma og en god og omsorgsfull søskenflokk. Ja. Så var det likevel sånn at det var vanskelig for meg å... Jeg hadde aldri følt det naturlig å kunne snakke med de om disse tingene. Nei. Det var liksom litt for personlig. Men hvem snakket du med disse tingene om? På det var et tidspunkt ingen. Nei, det er jo et ensomt liv, ja. Altså, en ting som er så... Din dypeste livstematikk, den er du helt alene om. Ja. Og etter hvert som jeg på en måte... Når jeg ble kristen, så ba om Gud hjelp meg å tørre meg og åpne meg opp for mennesket. Jeg sa det at jeg har mange bekjente, men jeg er usikker på å ha noen genuine venner. Ikke fordi at ikke folk er interessert i å bli kjent med meg, men fordi at jeg klarer ikke å åpne meg opp. Og det var jo der jeg opplevde at Gud ga meg, altså åpnet døra og sendte mennesker i møte med meg som hjalp meg. Jeg opplevde jo at Gud hjalp meg til å åpne meg opp for mennesker og sette ord på at, vet du hva, jeg er homofil, eller i en periode der så var det jo som jeg sa at jeg var homofil, det er jeg ikke nå lenger. For det var en del liksom, det jeg skulle holde fast med. Ja. Men at jeg litt etter litt begynte å åpne opp for mennesker og kunne snakke om disse følelsene og hvordan jeg skulle håndtere dem. Jeg hadde en pastor over meg i menigheten som jeg snakket masse med det om. Jeg hadde nære venner som jeg snakket med det om. Men når jeg var, før jeg ble 17 år, så var dette noe jeg hadde helt på egen hånd. Og så ble du pastor. Hvor ble du pastor hen? I Oasen Mandal. En liten pinsemenighet i Mandal, som var en ny etablering ut fra Oasen Bibelsenter i Søgne. Som tidligere var jo koblet på levende ord i sin tid, men i perioden jeg begynte å gå der, så var de jo veldig inspirert av Hillsong, sånn som mange pinsemenigheter det har vært de siste årene. Men var det mens du var pastor i Oasen i Mandal at du også hadde jentekjæreste? Ja. Så det var liksom et forsøk på å snu båten, eller? Ja. Fordi at og det er jo litt sånn vanskelig å forstå kanskje for noe som er heterofile ting, men for min del var det sånn at jeg hadde en veldig sterk tanke om at jeg kan jo bare vite om dette fungerer. Dersom jeg inngår i en heterofil relasjon, så vil jeg jo se at dette funker, og så lander det liksom litt etter hvert. Og meg og hun, vi hadde en veldig god relasjon, men for min del så er det... Jeg opplevde at min mor, eller mine foreldre, de skilte seg. Og jeg så smerten i det ekteskapsbruddet som var der. Og jeg kjente at, og det tror jeg har vært viktig for alle oss i søskenflokken, at det er ikke noe vi ønsker å legge opp til. Altså, vi ønsker å unngå det for enhver pris. Ja. Og for min del så betyr derfor det å gi et ekteskapsløfte, jeg skal være trofast hos deg i gode og onde dager, uansett hva som kommer over vei til døden skiller seg. Ja. Det er et veldig stort løfte. Og når jeg i denne relasjonen med henne skulle se inn i fremtiden og se for meg, stå i kirka foran alle menneskene jeg er glad i, foran en prest eller pastor og foran Gud, og gi dette løftet, så merker jeg at det klarer ikke jeg. Det vil være halvhjertet, det vil være en løgn. Fordi at jeg merker jo på hele måten jeg forholder meg til omverdenen, at det er vanskelig å forklare, men det er nesten som en magnetisme som drar deg en annen vei hele tiden. Ja. Og her snakker ikke mye om at, jeg tror jo at menneskelig seksualdrift trenger ramme. Ikke sant? Det er ikke det vi snakker om, at ikke vi alle har noen, eller jeg mener da, at vi trenger noen ramme for vår seksualitet. Men det handler om at det vil ikke gå. Nei. Som gjorde at jeg kjente at dette går ikke. Jeg må gjøre det slutt. For etter hvert så vokste det jo frem en forventning om at jeg skulle gå ned på og fri, for vi ble jo et slags pastorpar her i menigheten vår. Og det var jo selvfølgelig veldig vanskelig for meg og for henne. Men vi har jo en god relasjon. Om 2 måneder så skal jeg i bryllupet sitt, og da skal jeg ha med meg Henrik, som er min nåværende kjæreste. Henrik Asheim, yes. Nestleder i Høyre. Ja. Vi får komme tilbake til han etter hvert. Ja. Men på et visst tidspunkt så innser du da at denne dragningen mot homofil er så sterk at den kan du ikke fornekte. Så blir dette forholdet da brutt. Ja. Og tar det da lang tid før du står frem
han har sagt offentlig både for menigheten og for venner og familie og sånt, og sier at, at jeg er homofil, og det, det kommer jeg til å fortsette med. Mm. Det tok en lang tid, ja. For, det, for min del så var det sånn at mitt konservative utgangspunkt var jo sånn jeg så det forankret, ikke sant, i Bibelen. Og, og da var det sånn at, ok, hvis det er homofil, hvis ikke jeg kan fungere i en heterofil, i en heterofil relasjon, så er det en mulighet, og det er celibat. Leve alene. Og jeg tenkte at, ok, men da, hvis det er det som du krever meg, Gud, så skal jeg gjøre det. Da skal, da skal jeg forplikte meg til å leve alene. Og jeg hater den tanken. Jeg er oppvokst i en søskenflokk på 5. Jeg føler meg ensom av å være i et rom alene i 2 minutter. Jeg elsker å være rundt folk. Og det å komme hjem til en tom leilighet, og det er det jo mange single som gjør, men gå inn i den leiligheten med det perspektivet at her, denne tomme leiligheten, den skal møte meg hver dag, resten av mitt liv. Jeg tror ikke folk forstår hvor vanskelig det er. Det er ikke det samme som det å være ufrivillig single. Det skulle tvinge seg til å velge det. For du gir slipp på det der håpet om at rundt neste sving skal kanskje treffe den personen som skal få dette til å endre seg. Og det var noe som jeg på en måte, nei, jeg må lære meg å leve med at denne tomme leiligheten, det er her jeg skal finne mening. Men hvor gammel var du da når du kom ut av skapet, som formuleringen jo er? Ja, jeg, når jeg sluttet som pastor. Ja, og da er du hvor gammel? Cirka 27 år. 27 år, ja. Så sto jeg foran menigheten min, og så sa jeg det at, og det var etter at jeg hadde gått på noen, jeg hadde fått en psykisk smell da, fordi at jeg innså at altså jeg prøvde å leve alene, og så kjente jeg at dette funker ikke. Dette med å lære seg til at dette skulle bli bra, det, jeg ble bare deprimert. Mm. Og det gikk en periode der jeg skjønte at dette kan bli farlig. Mm. Og da kom jeg til et punkt der jeg skjønte at nå må jeg ta et valg, enten med jobb, velge mellom det å være pastor, som jeg elsker, det å stå og formidle tro, møte mennesker, hjelpe dem, veilede, hele den pakka der. Velge mellom det. Eller på en måte, ja, hva er alternativet da? Å være homofil, leve det ut. Og jeg skjønte at jeg kan ikke fortsette i dette sporet. Mitt liv, det valg, livet jeg har valgt, det er ikke bærekraftig. Og da, når jeg skulle slutte som pastor, fordi at jeg skjønte at dette kan bære feil vei, jeg skjønte at fortsatt i dette sporet kommer jeg enten til å bli enda mer psykisk syk, eller så kommer jeg til å ende opp i et dobbelt liv. Der jeg står på en scene og sier en ting, og gjør noe helt annet i skjul. Og det kjente at det er det siste jeg vil. Mm. Og for min del så var det jo sånn at når jeg ble kristen, så var jo det nettopp med det å gi seg til Gud og la maska falle og bryte med fasaden noe av det som var i min overgivelse til Gud. Mm. Og nå var jeg på vei inn i noe som kunne blitt til det. Og da kjente jeg at jeg vil gjøre det totalt motsatte. Og da fortalte jeg til menigheten at, på et menighetsmøte at jeg sluttet som pastor. Og det gjør jeg fordi at jeg har inni meg selv ikke hatt det godt. Jeg har stått i en indre konflikt som jeg ikke vet hvordan jeg skal gripe an. Og jeg prøvde å forklare så godt som mulig at jeg var homofil uten å bruke ordet. Fordi at jeg visste at med en gang du bruker det ordet, så begynner folk å plassere i bås og alt det stinger. Men da gjorde jo folk seg alle mulige tanker om hva det kunne være uansett, tror du ikke det? Jo. Og alle kom bort og sier, Har han mistet troen liksom? Jo. Ja, men det var mange som kom bort og sa, du Simon, det du sier nå er at du er homofil. Akkurat, så, ja, det var såpass tydelig. Så de tok tegningen. Ja, og de sa, ja, det er helt riktig. Og det vil jeg at du skal si til alle som spør. Det skal ikke være skjult. Og jeg opplevde at menigheten tok det veldig fint. Ja. Fordi jeg tror de hadde en god tillit til meg. De så jo at dette var noe som kostet meg å si. Tror du de ble overrasket? En del av de ble, en del av de ble ikke. Akkurat. En del av de skjønte jo at når Simon hadde vært i denne jenterelasjonen og sånne ting, og man så jo at det var jo noen som sa det at vi ser jo, det er jo ingen gnist der, fra Simons side. Det er jo noe som ikke er der. Ikke sant?
Og så gikk fortsatt å gå i medheden der, men jeg kunne jo ikke, og da var jeg veldig sånn tydelig på at det er en tydelig forventning at du kan ikke ha en lederrolle dersom du er i en homofil relasjon, og på daværende tidspunkt så var jeg ikke det. Men jeg sa at jeg må lære meg å akseptere at jeg ser for meg nå at jeg på et eller annet tidspunkt vil finne meg en kjæreste. Mm. Og da kan ikke jeg være pastor, da kan ikke jeg ha et lederansvar i kirken. Jeg må bare være en som sitter på bakerste rad og ser på. Men jeg fortsatte å gå, og selv om det var vanskelig, og selv om det var vanskelig for mange av de rundt der å se at jeg hadde det vanskelig samtidig, som de syntes det var godt, og se at Simon bevarer troen da, på en måte. Og så var det jo sånn at folk utenfor, som begynte å høre rykte om at Simon var homofil, de begynte jo å sende meg meldinger om at jeg håper du kommer tilbake til Jesus. Selv om jeg ikke hadde gjort noe galt eller synd. Men de hadde liksom en tanke om at nei, nå er Simon blitt frafallen da, for å bruke retorikken de sin da. Og opplevde nok at det var veldig mange som dømte. De tenkte at sånn må det være, uten at de egentlig visste hvordan jeg faktisk hadde det. Men du vet, de leste jo i Bibelen det som står der, og det vet jo godt hva som står der. Så hvordan har du selv kommet til rette med disse tekstene som jo helt sikkert har vært viktige for deg? Og, og du har vel også da som konservativ kristen en stor tillit til Bibelen? Ja. Så når du har landet der du er nå, og er frimodig på det, ja. Hvordan tenker du om disse tekstene? Ja. La meg være ærlig og si at det er ikke alle ting jeg har landet i disse spørsmålene. Nei. For min del så var det sånn at en del av min overgivelse, det handler om at jeg trengte at dette måtte være svart-hvitt. For at jeg skulle oppleve denne, og bli fri fra min homofile følelse, som jeg tenkte da, så var jeg måtte at det skulle være svart-hvitt. Jeg kunne ikke åpne opp for tanken om at disse bibelversene skulle forstås annerledes. Nei. For hvis ikke, så var det å åpne en dør som bare ville sette fyr, og jeg ville ta det med begge hendene og leve det ut på en måte, for å si det enkelt. Og derfor trengte jeg at det var svart-hvitt. Og som en del av min overgivelse, så var det til Gud da, så var det sånn at jeg turte nesten ikke engang åpne Bibelen og lese, prøve å forstå disse versene i et nytt lys. Sannheten er faktisk det at første gang jeg turte å gjøre det, det var første gang jeg traff Henrik. Ja. Og det var på Tinder. Ja. Akkurat. Jeg opprettet Tinder, for det hadde kommet. Etter pandemien så tenkte jeg liksom at nei, nå må jeg ta noen steg ut. Ja. Og tenkte jeg, hvordan kommer jeg i kontakt med folk? Finnes sikkert ikke kristne homofile uansett. Opprettet Tinder, og så var jo Henrik min første Tinder-match. Og vi, kort sagt, så møttes vi for å ta en kopp kaffe. Vi var der og snakket, og jeg tenkte at dette blir gøy. Vi kan si det her og diskutere politikk og sånne ting. Og tida bare rant ut. Vi satt der til dette var jo på sommeren, og det ble mørkt, og det ble nesten kaldt, og vi skjønte at dette var veldig fint, hyggelig. Mm. Og når jeg kom hjem fra å besøke Oslo da, noen dager senere, så skjønte jeg at, vet du hva, nå må jeg faktisk tørre å åpne den Bibelen, og så tørre å se på disse Bibelene. Så fra Henrik Asheim til Paulus. Ja, rett og slett. Men vi har vel ikke tid til å gå veldig langt inn i dette her, men du har på en måte fått en type fred med at dette som Paulus skrev i sin tid til Korinther og romerne, for eksempel, det er ikke uten videre ord til deg. Når jeg, altså det som jeg kan være, det er ikke alt jeg har landet i, som sagt. Nei. Men det jeg, når jeg åpner Bibelen og skal lese hva er det jeg kjenner meg igjen i, hvilke bibelvers er det jeg kjenner meg igjen i her, så kjenner ikke jeg at disse bibelversene her er de som jeg vil putte på det som jeg gjenkjenner i min relasjon til Henrik. Nei. Når jeg gikk på bibelskole og lærte om hva ekteskapet var, om hva kjærlighet var, om hva forpliktelse til en partner var, så klarte ikke jeg å se for meg det. Jeg fikk det ikke til å fungere i en heterofil relasjon.
Jeg kunne ikke se for meg det øyeblikket der jeg skulle stå foran en prest og love evig troskap og få dette til å fungere. Men når jeg inngått i den relasjonen med Henrik, og når jeg nå skal se inn i fremtiden, kan jeg se meg selv stå foran en prest, se Henrik inn i øynene, stå foran Gud og menneske og love å være trofast mot ham, elsker han livet ut og ta vare på han i gode og onde dager, så kjenner jeg at ja, det kan jeg. Det er et løfte jeg kan stå ved. Og der er det for meg ingen tvil. Men du strever fortsatt litt med synet på ekteskapet. Ja. Det snakket vi om litt før sendingen, eller at du har liksom ikke et lande her, og jeg tror ikke, nå skal vi ikke lande. Nei. Men altså, du er jo en av de, en kristenhomofil som da fortsatt tenker at ikke dette med likekjønt ekteskap er en helt opplagt sak. I alle fall så er det viktig for meg at jeg må ha rom til å gå den tankeprosessen. Ja. For min del, og det kan være at jeg har et litt sånn sakramentalt syn nesten på ekteskapet, altså, men det har liksom vært så tydelig for meg hele veien at dette er en mann, en kvinne, og det er jo veldig lett å se at altså, et ekteskap mellom en mann og kvinne er noe du ifølge Bibelen skal velsigne. Mm. Mens det er ikke, du finner ikke eksempler på det i Bibelen. Og da forstår jeg, og det er jo her man kunne hatt en stor diskusjon, ikke sant? Hva betyr det, hva betyr det ikke? Men jeg kan godt forstå at det for mange mennesker er vanskelig å velsigne det. Altså, i alle fall at det er en prosess. Mm. For min del så har det vært sånn at jeg har jo sett på homofili som synd. Og jeg har tenkt på det, det er jo sånn som noen ganger, det er noen ganger jeg har fått spørsmål, ikke sant? Kunne jeg blitt prest i den norske kirke? Og jeg kjenner nok at jeg er pinsevenn av legning, ikke sant? Så jeg kjenner meg nok veldig... Det er en legning det også, ikke? Ja, pinsevenn er en legning. Ja. Og da har jeg noen ganger tenkt, ja, hvis jeg hadde gått i den norske kirke da, og alle hadde forventet at jeg skulle liksom begynne å vie homofile på, naturlig fordi jeg er homofil, så hadde jeg kjent et voldsomt press på at da må jeg kunne stå inne for det. Men da må jo folk forstå at jeg har med mitt utgangspunkt lært at dette er synd hele mitt liv. Og det å gå fra forbanne det som noe som er synd til å kunne velsigne det, det er en prosess. Og hvis ikke folk forstår den prosessen, at folk må få rom til å gå den prosessen med Gud, med sin egen samvittighet, og til og med spør du meg, få lov til å lande ulikt. Jeg tror det er kjempeviktig. Og det er kanskje litt sånn som jeg kjenner at jeg må få lov til å sitte her og si at jeg er ikke helt sikker. Det må være rom for å være usikker, ikke være så bastant alltid. Jeg har prøvd å være svart-hvit på så mange ting hele livet. Kan ikke jeg få lov til å ha en periode der jeg er litt spørrende, der noen ting får være litt mer nyanser og grått? For det er jo sånn tross alt livet mange ganger er. Det er ikke svart-hvit. Det er det, vet du. Det er det. Så dette programmet heter jo Dialogen. Ja. Og i en dialog så er det lov å være underveis, og det er lov å lande på litt ulike steder. Ja. Jeg tror vi lar dette innlegget ditt nå til slutt være siste ord. Og så takker vi til dere som har fulgt programmet, og så er vi på lufta igjen om en uke med Dialogen her på TVL.